Wait, what? Huh? Ryggligt, vi kan komma oss säkra här så jag kan få skrudd lätt. Det är underskruv. Ja, det är tank bakom. Jag hoppar in igen. Nej, det var folk, men bara vänt. Okej. Okay. Jag kan inte det, bara gå ut. Jeg har tatt han foran som skjøt på oss. Sånn ja, nå kan jeg komme tilbake. Ja. Trenger litt reps nå. Jeg bare hopper inn litt midlertidig. Ja. Ta siste resten nå. Sånn. Jepsi pepsi. Good! Jeg så han kom noen skudder der, så jeg tenkte, ok. Jeg tror han skyter kampene på en større beskytter. Jeg vil bare rykke opp på den bomben bak her, også. Headshot fikk jeg. Med skjellet. Er det? Ja. Oi. Og det er jo bare headshot med en skjell. Ja. Altså, hallo. Sånn er det budelig. Ja, det, altså. Du tar hele mannen, sånn cirka. Der er en der inne. Boom. Kommer det vogn bak oss hvis ikke du stikker? Ja. Kjøp. Kjør litt frem, vi brenner. Og så inn i elgen. Ok. Brenner vi. Shit. Ja, går den.
Run! Tanks, höre! Go ahead. Good. Shit, the mongrel top one. They come in granat. Yeah, they're looping. Oh, tank. Ah, jeg ble tatt utenfor. Ja. Fy faen. 21-3. 21-3 på det, og 11-3 på meg. Åh, oh, come on. Åh, oh, han svinger for dårlig nå. Spåner på det? Ja. Jeg bare retreater litt. Go on. Au, au, au. Oh. Satan. Det var nice. Disse folka på dette laget, Papup, huff. Men det var så...